Hydrox. Hei, kjære, velkommen til en video på min kanal. I dag skal jeg lage første del av 20.000 spesialvideoene. Hvis du ikke skjønner hva jeg snakker om, så sjekk ut den videoen jeg lastet opp i går. Det er veldig, veldig, veldig mange som ville at jeg skulle møte fans på Omegle. Og det er nettopp det jeg skal gjøre i dag. Omegle er en nettside hvor du møter forskjellige folk, men du kan legge liksom søkeord og interesser på de samme folkene som har de søkeordene. Og da har jeg tatt de som har søkeordet Murdrox. Får en sjanse til liksom, jeg kan liksom få sjanse. Du skjønner. Jeg tror ikke jeg skjønte en gang, men det er det jeg skal gjøre i dag. Jeg vet ikke hva som kommer til å skje, jeg vet ikke om det kommer noen, jeg håper det kommer et par stykker. Det kommer kanskje til å bli litt kleint, for det som bare, ja. Hei. Har du spist til middag da, liksom, det er det nivået kommer til å være på, men det kommer fortsatt til å være litt gøy å møte med dere, liksom face to face, da. Det blir kjempefantastisk. Hei. Hallo, hva heter du? Vebjørn, ja, det var vakkert navn. Hvor er du fra? Karmøy? Karmøy, ja, ok. Hvor er det? Jeg vet ikke hvor det er den gangen. Rogaland, ja. Men ja, du er den første som kom med videoen. Hvordan føltes det? Hørte på. Det var en venn som viste meg pisspreik. Åja. Kult. Takk. Eller hvor gammel er du forresten? Jeg kan spørre om. 12, ja, ok. Ha det bra, Vebjørn. Ha det, Murdrox. Oi, nå kommer den igjen. Oi. Hei, jeg kan ikke se deg. Jeg vet ikke hvordan du ser ut. Se, oi, du elsker meg, ja. Tusen takk. Tusen takk og veldig mange komplimenter på en gang. Jeg kan ikke se deg, men du virker veldig hyggelig. Hvor gammel er du? 12, ja. Shit, den forrige personen jeg snakket med var også 12. Ha det bra. Koselig å snakke med deg. Snuggies. Det var koselig å snakke. Åh, shit. Hei. Nei! Du kødde. Hallo. Er det deg? Jeg tar et bilde. Det kan du gjøre. Jeg har ventet dritlenge. Har du ventet dritlenge? Jeg har vært på i 6 minutter, jo. Jeg snakket med... Du er den tredje personen jeg snakker med nå. Ja, du, det er bare gutter jeg snakket med. Hvor gammel er du? Jeg er 12. Jeg har bare snakket med 12 år gamle gutter nå. Yeah! Hva var du het igjen? Markus. Oi, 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 shit, med CLK. Hva? Åh, nice. Real K, Markus her. Men det er veldig koselig å snakke deg, Markus med K. Da snakkes vi. Veldig koselig å møte deg. Ha det bra. Ha det. Herregud! Oh my god! Åh, det er ikke sunt å være på Omegle, ass. Du skjønte meg, for faen. Åh, herregud. Oh my god. Hallo, hva heter du? Jeg heter Halvor. Fy faen, du skrønte meg. Jeg kommer aldri til å klare å treffe meg. Altså bare, jeg husker det, jeg fant kanalen din første gang. Så var jeg sånn, her er det enda en cringy liten kid som prøver å lage sketcher. Og alt bare blir sånn super cringy. Og så kom jeg så bare, oi, det var bra. Vent, wow. Var det du som kommenterte på, for jeg husker jeg fikk en sånn kommentar, var det på den der, hvordan lager man barn? Ja. Jeg husker jeg fikk en sånn kommentar, jeg husker den kommentaren. Shit, mann! Hey! Jeg er så starstruck akkurat nå. Oh my god. Det er så kult. Omegle fucker. Nei, ok. Det var veldig koselig å møte deg, Halvor. Tusen takk, ligge måte. Hallo? Hei! Hei! Er det USA? Nei. Ja, det kan du. Jeg elsker jovial-videoene. Tusen takk. Hallo? Hei. Er du real? Endelig! Har du letet lenge etter meg? Jeg har letet kjempelenge etter deg. Hva er noe du heter? Sander. Hei! Hvordan går det? Hva heter du? Kina. Hæ? Kina.
det høres som du sier Christian, men jeg tror ikke det er det. Sabina. Sabina, ja. Hei, Sabina. Du er veldig flink. Tusen... Ja, du er veldig morsom. Tusen takk. Hei, venninne. Det går kjempebra. Hvordan går det med deg? Veldig bra. Det er så mange som er på kødda liksom, at jeg tenker sånn bilder på skjermen. Og er det folk som har gjort det faktisk? Jeg har ikke sett det. Det er sånn, jeg har sett, nei, ikke sett noen ting som er sånn, ja. Det er jo faktisk satt 6 stykk. 6 stykker? Som er sånn fake greie? Ja, nei, ja, det er jo. Oi, ok. Shit, jeg må ta bilder. Shit! Shit, det er det der. Det er ikke noen botter igjen. Jeg er ikke noen bot. Det er folk som snakker om at jeg har møtt botter igjen, men jeg har ikke møtt noen botter enda. Så jeg kom på video da? Du kom på video, mest sannsynlig. Hvis ikke opptaket føker seg opp, men det tror jeg ikke gjorde det alt for mye. Så du kommer med meg. Hei, Mandal! Mer som hei, man lytter annål! Yeah, boy! Hei, jeg klarer ikke å høre deg. Du... Jeg tror det er et eller annet galt med mikrofonen din. Har du kjøpt... Åh, har du kjøpt t-skjorte? Nice, hva slags t-skjorte kjøpte du? Åh, jeg elsker en t-skjorte. Jeg er så fornøyd med en t-skjorte. Det er favoritt t-skjorte av min noensinne. Jeg elsker katten min også. Tusen takk. Hei! Sogn og Fjordane, ja. Åh, herregud, jeg er fans oppi der, ja. Hvor gammel er du? 18! Oi, shit! Har jeg så gamle fans? Er det noe du har lyst til å si til de som ser på? Gud, nei, nei. Emil! Emil! Ja? Ja? Jeg kommer. Nei, du er fake. Du er fake. Du må være fake. Jeg er ikke fake. Er du? Åh, faen! Du vet Marcus Martinus hate-videoen din? Ja. Jeg som skrev CP-rap til han. Det, ja, ja, på den der pissprek nummer 13. Ja. Shit, mann. Uten deg så hadde jeg ikke vært like stor som jeg er nå. Tusen takk. Jeg har sett videoene mine siden 200 subs. Bare så vet jeg. 200? Ja. 200? Den første videoen jeg så var den der sjakk-videoen. Sjakk! Det er 7 måter å begynne sjakk på. Ja. Å herregud, så har du holdt det her så lenge. Jeg er med i 2000 subscribers videoen. Det er du med nå. Please. Garantert. Nå! Klocks! Hallo? Jeg kan ikke se deg, men jeg hørte deg. Klocks! Tullet er ekte! Hei, Christian og Karsten. Hvordan går det? Det går bra. Hvordan går det med deg? Det går veldig, veldig bra. Hvor lenge har dere ventet? 7:50. 7:50? Dere har ventet en time? Herregud, hva slags folk er dere har møtt her da? Veldig mange forskjellige. Ja, jeg hørte at... Mange som har trodd at vi har vært der. Ja, du ligner bittelitt på meg faktisk, bittelitt. Du er sånn kjekk, jeg er sånn... Ekstra kjekk. Jeg synes du er mye kjekkere enn meg. Hei! August, jeg elsker deg skikkelig. Kan du si hei, August? Hei, August! Hæ? Du er mest sannsynlig med i videoen hvis ikke opptakene mine surrer seg opp. Hva? Hei, meg selv. Hei, deg selv. Det er så koselig! Det er når du lå ut sånn der greie på Snapchat, sånn kan noen møte meg i Oslo sentralstasjon. Jeg løp til... Løp til ditt? Jeg rakk ikke toget mitt heller, så... Hvis du hadde vært her litt før, så kunne du møtt meg, men... Wow! Shit! Shit! What the fuck? What the fuck? Halla? Hei. Hei. Du, skal jeg vise deg noe deilig? Ja. Oi!
Ja, det var jævlig kult da. Jeg satte her i en time og snakket med masse raringer som har sittet med sånn fuckings hestekostyme og alt sånne her shit. Hei! Oi, den, fuck, den landet faktisk. Åh, det er du! Det er folk som, folk har snakket om deg! Det er mange som har snakket om deg. Det er mange som har sagt at du har møtt en eller annen hestemaske. Hei. Endelig. Endelig. Hvor lenge har du ventet? Jeg har ventet i... Det må være 1 time og 10 minutter. Siden du startet. 1 time og 10 minutter? Oi, alle dager. Endelig. Det er jo umenneskelig. Det var verdt det. Har du møtt han fyren med hestemaske? Jeg har møtt 2 stykker med hestemaske. Er det 2 stykker med hestemaske? Oh my god. Seriøst? Helt siden du la ut snappen, så gikk jeg inn en gang. Så, 1 time og et kvarter? Ja. Kødder du? Rocks! Ja! Yes, endelig! Ja, det er noe som... Det var alle... Jeg... Det er så fælt å si god, men det er nesten jeg, for jeg gir ikke å sitte her i en halvtime til, jeg beklager. Men jeg sitter her og filmer i en halvtime. Og veldig koselig å møte de jeg møtte. Jeg møtte i hvert fall sånn 20 kanskje, så det var veldig koselig. Ny video i morgen, da lager jeg... Hva er det jeg lager i morgen da? Jo, i morgen skal jeg få prøve Akinator til å gjette meg. Akinator er en sånn greie som prøver å... Få det til å li og gjette hvem det er. Så det blir gøy. Så ha det bra, snupedup. Yeah, boy.